presupposisjon. Det som blir plassert under på forhånd. Alt som er underforstått sant. Alt som legges til grunn, bevisst eller ubevisst. Tipper du har erfaring med at vi har med oss mange sannheter i bagasjen, og ofte har bestemt oss på forhånd. Så hvorfor ikke bruke det mer bevisst? Har du tenkt på alt som er underforstått, som skaper muligheter og begrensninger, og som fort blir selvoppfyllende? Lær å oppdage, vurdere nytteverdi, og velge presupposisjoner. Noen eksempler. Oppdage presupposisjoner. Vurdere nytteverdi. Velge presupposisjoner. Har du tenkt på hvordan vi skaper virkelighet med det vi tror, tenker, forventer, generaliserer, tolker, syns og så videre? Har du flere undereksempler på presupposisjoner? Har filmen gjort deg mer bevisst?